God dag, godt folk. Da vi omsider i gang med det som vi har sagt tidligere, at vi skal si noe om produktene vi bruker på gården her, og produktene vi da selger. Vi prøver ut alt her sånn som vi selger, og derfor så kan vi også stå 110% inne for kvaliteten. Nå har jo ikke vi så flotte lokaler da, så vi kan stå og promotere dette utstyret på, så da får vi ta det ute. Og i anledningen så har jeg da funnet fram et gammelt Respatex-bord etter min gamle mormor, så det er vel omtrent på alderen min. Og det har faktisk noe til felles med de produktene vi selger. Respatex-bord sluttet de å lage, for at det gikk jo aldri i stykker, det var jo ikke noe behov for å bytte det. Og sånn er det med mye av produktene også. Her står jeg i dag med en 18 volts muttertrekker fra Bakko. Dette er ordentlig solide saker. Den er pakka i en fin koffert, sammen med lader og ekstra batteri. Det er to 5 ampers litiumbatterier. I helt tom tilstand så tar de ca. 2 timer å lade opp, så vidt over 2 timer. Og med to batterier da, så skal man være godt dekka. Det går an å få en lader som lader litt hurtigere, men det bør være unødvendig for de aller fleste. Når man kjenner på denne her sånn, da bare kjenner man at det her snakker vi kvalitet. Dette er ordentlig gromt. Når vi bruker den, så er det selvfølgelig LED arbeidslys. Og batteriene, de kan jo da brukes på alle 18 volts bakkoutstyr, selvfølgelig, går om en annen. Og det er indikator på batteriladeren som viser hvor mye strøm og sånt noe som da er på. Denne maskinen veier da totalt 6,5 kilo og er veldig kurant å jobbe med. Den har 1000 Nm i trekkraft. Og jeg må jukse og lese litt, for det er såpass mye som står. Da. Og det er børsløs motor, progressiv utløser. Det er lite vedlikehold og lang levetid på dette. Sånn. Og den da egner seg da til det meste, da, alt av maskiner og biler og landbruksmaskiner og hva noe enn skulle være for noen. Så denne finner dere ute på websiden vår, kortgarn.no, der ser dere hovedsiden. Eller så kan dere gå direkte på partsupply.no, og dere går rett inn på det som er handelssiden. Da sier jeg takk for meg denne gangen, og så er vi snart tilbake igjen.